navn er Christian Askeland. Året jeg fylte 26 år, tjente jeg 31.412 kroner. Noe som gjorde meg skikkelig pist, siden det bare var 3 kroner fra å være de 5 første siffrene I pi. Og ingen vet om Laplacen skal adderes, multipliseres, subtraheres eller divideres. Vet du hvordan man Taylor-utvikler eksponensialfunksjonen? Ja, da mener du summen av x jente delt på... Enter, spiller ingen rolle. Folk ikke interessert I å vite dette. Men vi kan tilby deg en løsning. Var det dette lovlig? På ingen som helst måte. Ja. Jeg ikke tvil at etter at det ble nettester I matte 1 og matte 2, at det må smukles inn. Jeg jobber for deg, ok? Du har nytt LF teipet på kroppen din. Jeg tror du teknisk sett jobber for meg. Du begynte med å lage LF-ene selv. Her har du LF til første råse fysmat, og hvis de gir meg til I morgen, fikser jeg andre kasse også. Men det tok helt av da vi begynte å ligge med studiasene for å få tilgang til professorens LF. Ja, nei, jeg har snakket med fakultetet, og vi har fått streng beskjed om at vi ikke kan fortsette å distribuere LF slik som vi har gjort til. Så det må vi dessverre slutte med.